igjen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg Guro. Jeg Pia. I dag skal vi fortelle dere om vårt beste ferieminne. Vi har fått spørsmål om hva vårt beste ferieminne er flere ganger, og vi har sagt det, men i dag så har vi lyst til å fortelle litt mer rundt det. Når jeg og Pia tenker på vårt beste ferieminne, det første som popper opp i hodet på oss, det er påska Pia bodde i Newcastle. Da var jeg så heldig at jeg fikk noen dager fri fra jobben etter påska, sånn at jeg kunne være med henne tilbake når hun dro tilbake til Newcastle. Så vi fikk vel, var det fire, fem? Jeg tror det var to eller tre netter. Ja, tre netter tror jeg det var. Som vi fikk på et hotell. Pappa var så snill at han spanderte et hotell på, så vi skulle slippe å bo på rommet til Pia. Sånn at vi liksom klarte å forlenge ferien litt, som han sa. Så vi bodde på et utrolig fint hotell i Newcastle. Det var sånn, når taxien slapp for seg der, så tenkte vi sånn, unnskyld, men du må ha kjørt feil. Fordi vi hadde litt på følelsen at vi ble kjørt til et mye mer luksushotell enn det vi trodde vi skulle bo på. Yes, og det så jo sånn ut også. Det var bare at, altså det var et rimelig hotell, men det så utrolig bra ut. Yttersiden var liksom skikkelig fin, men når vi kom inn i gangen så ble vi enda mer overbevist om at her har vi gått feil. Men det var der vi skulle bo, og vi fikk et utrolig fint rom. Vi hadde sånn der, for første, siste dagen vi skulle, når jeg skulle hjem til Norge igjen, og Pia skulle opp på skolen, så bestilte vi frokost på rommet, og da fikk vi sånn fancy, sånn under sånn lokk. Sånn ordentlig room service. Ja, det var moro. Det var sånn veldig sånn av, altså for det var jo ikke ferie sånn sett, det var jo på en måte bare noen siste dager før jeg begynte på skolen igjen, og Guro skulle dra hjem til Norge. Og så det vi gjorde var egentlig bare å, vi gikk ut om morgenen, tok det helt med ro, vi dro på kjøpsenter, vi shoppet litt. Shoppet ganske mye egentlig. Ja, det var også den påska som jeg og Guro kjøpte vår Kindlen våres. Så vi kjøpte dem og ble sittende og leste litt om kvelden. Jeg kjøpte meg også NCS Los Angeles sesong 1 på DVD, og så hadde vi DVD på rommet. Så vi, ferien bestod egentlig av shopping, middag, til tilbake på hotellrommet, der vi satt i hver vår seng og så på NCS Los Angeles. Og leste Kindle. Og det var bare utrolig avslappende og morsomt, og vi hadde det så utrolig gøy. Og jeg tror det var veldig greit for meg, for jeg skulle på en måte begynne på skolen igjen og ha noen eksamener rett etter at jeg begynte, så det var veldig greit for meg å få den der avslappende, rolig, ferietype lignende tingen med Guro før på en måte skolekaoset kikket inn. Pluss at det er sånn her, jeg og jeg liker å reise. Yes. Vi trenger ikke å rekke alt fra A til Å i løpet av en dag på en måte. Vi liker bil. Feriene hvor vi på en måte kan ta vår god tid ut om morgenen, kanskje finne vår noe frokost, eller kanskje gå litt først, og så ja, dra på et kjøpsenter, gå litt og titte, shoppe litt og sånne ting, og så på en måte dra tilbake og spise, eller dra et sted og spise middag. Kanskje man, det var jo vel noen dager som vi dro tilbake på hotellet først, og så skiftet litt og ordnet vår og sånne ting, og så dro vi ut og spiste middag, fordi hotellet lå jo rett ved alt sammen. Ja. Det lå jo rett ved på en måte det som man kan kalle sentrum, sånn med handlegata og sånne ting. Midt i suppa, som det kan hente. Yes. Så det var, nei, det var utrolig koselig, og det var utrolig moro, for det er sånn jeg og Pia, da trives jeg og Pia, hvis vi kan holde på sånn. Ja. Det er ikke for alle, for å si det sånn. Nei, jo særlig. Mange er litt sånn, hvorfor ikke gjøre sånn, og hvorfor, altså, vi bare, nei. Nei. Vi liker det sånn, vi. Vi hadde det veldig, veldig avslappende, og kjøpte med oss litt frukt og litt snacks og sånn tilbake på hotellrommet, og bare satt og koste oss, og jeg elsker jo NCS og Sanchez. For meg så var det bare perfekt at jeg fikk sitte og se på den. Når jeg tenker etter, så lurer jeg på om det kanskje ikke var første sesongen, var det andre sesongen? Jeg lurer på om det var første sesongen til Deeks, ja. Ja, så jeg tror det var andre sesongen, så vi tar tilbake det. Men uansett, så var jo på en måte det bare, jeg fikk se på liksom favoritt-tv-serien min, og bare kose meg, og nei, vi hadde det veldig, veldig bra, og jeg tror det at, sånn, jeg husker på en måte det at jeg begynte på skolen igjen med, og jeg hadde jo hatt det kjempefint hjemme, og det var ikke det.
Men jeg bare begynte på skolen og var på en måte helt klar for å begynne med skolestyr igjen, da, for å kalle det det. Ja, og jeg kjente at jeg var veldig takknemlig for at jeg fikk vært med Pia tilbake der, for at det var jo liksom, altså, det var veldig vanskelig for meg at Pia var i Newcastle, for det var liksom ikke bare å se om når jeg ville, på en måte. Og da, altså, når jeg fikk ordnet meg fri i noen dager og kunne være med Pia tilbake igjen, til Newcastle og ha en sånn typisk Guro og Pia-ferie der, så var det noe jeg trengte, tror jeg, på den tida. Ja, pluss at, holdt jeg på å si, du hadde jo første halvåret som jeg bodde der, var du jo besøkt meg ganske ofte, men du hadde jo ikke vært og besøkt meg enda det halvåret, etter jeg dro tilbake etter nyttår, så hadde jo ikke Guro vært der, så det var på en måte første gangen hun var med meg tilbake, og det var jo i midten av april, så det var liksom sånn at... Endelig så hadde Kong Guro, liksom, fikk Guro komme tilbake til Newcastle, og vi fikk noen dager der igjen, liksom. Ja, for det skal sies at jeg savner jo faktisk Newcastle, jeg har aldri bodd der, jeg bare var der en del en stund. Men jeg savner jo Newcastle, jeg også. Ja, vi må få dra tilbake en gang. Ja. Så vi har veldig lyst til å dra tilbake til Newcastle, fordi Pia trivdes veldig godt der, og jeg trivdes veldig godt der her også, selv om jeg ikke bodde der. Jeg bare hadde følelsen mellom. Hva heter det store metrosenteret? Det heter Store Kjøpsenteret. Ja, og så var det Gate. Nei, Eldon Square heter det kjøpsenteret som lå rett ved meg. Ja, The Gate, var der med alle restaurantene. Ja. Ser du? Så hvis dere noen gang skal til Newcastle, dra på Metrosenter, Eldon Square og The Gate. Yes. Der finner dere alt dere trenger. Metrosenter var jo gedigent. Det var dritsvært. Det var litt utenfor byen da, men det var jo bare en kjapp taxitur unna, ja. Så var ikke det noe problem. Nei. Også den der store Tesco-butikken som vi dro til innimellom og handlet. Åh, det var moro. Yes. Ja, det var gøy. Det var historien om vår favorittferie. Jeg og Guro har hatt utallige andre ferier som har vært like flotte. Vi sier ikke at vi på en måte ikke liker de andre feriene vi har vært på, men det er noe spesielt med den ferien her som gjør at jeg og Guro tenker alltid på den når vi får spørsmål om vår beste ferie. Tusen takk for at dere så på. Trykk liker hvis dere likte denne videoen her. Kom med forslag til andre storytime-videoer dere har lyst til å se, og så snakkes vi. Ha det! Ha det!